Men det er fint med en liten sånn luftings før man går på radioen der. Tonart kan her, ja. Kliss. Så, men jeg synes det kanskje kan bli litt for lyrisk da. Patetisk. Prøv å spille på det her. Nei, vi gjør det. Vi gjør det. Vi kan godt gjøre det, men da vil jeg ikke. Eller, jeg ser ikke for meg at det blir så fint når du visste at det bare bygges opp sånn. Nei, vi bør ikke bygge sånn. Jeg bare synger et eller annet for å sjekke at jeg ikke skal stoppe på denne akkorden. At det er. Skal ikke bli stillestånd, liksom. Nei. Skal vi gå videre. Ok. La oss bare sjekke ut sånn. God, don't leave me, I'll freeze. I panic in my bedroom half asleep. God, don't tempt me,